Mitt navn er Mathias. Det vet dere sikkert allerede, siden navnet på kanalen min tilsier at mitt navn selvfølgelig ikke skal være noe annet enn Mathias. Og jeg ser yngre ut enn det jeg faktisk er. Hei, jeg heter da Per Stian, og jeg er naboen til Mathias. Altså, jeg har vært naboen til Mathias siden han var 9 år gammel. Og når han var 9 år gammel, så han ut som at han var 5, liksom. Så jeg digger han, men han ser ut som han er mye yngre enn det han faktisk er. Men altså, han er en søt kar. Altså, Mathias, jeg elsker deg som en bror, men du ser ut som du er 15 år, liksom. Nå tenker du kanskje, hva slags type video er dette her egentlig? Og det vet jeg faktisk ikke helt selv, men det blir en slags dokumentar, eller ikke dokumentar engang, men det blir en video hvor jeg bare må beskrive for dere hvordan det er for meg, Mathias Engstrøm Sandstøl, hvordan det er for meg å takle det og se yngre ut enn det jeg faktisk er. Fordi hver gang jeg går på Vinmonopolet og skal kjøpe meg noe kos, så går jeg inn i kassen, og så spør dama i kassen meg om følgende. Ja, kan du vise meg legget ditt? Og da sier jeg alltid det samme. Ja, det kan jeg selvfølgelig gjøre. Og nå tenker du kanskje, hva i helsike? Hvorfor er det så gale? Hva som liksom er så gale med at jeg må vise legget mitt hver gang? Vel, de tror ikke på meg engang, de som jobber på det Vinmonopolet. Vinmonopolet? Altså, de står liksom og stirrer sånn intenst ned på det der kortet, og det er sånn, han her pranker sikkert, det kan være at han bare kødder med oss. Jeg tipper egentlig han er sånn 14 år. Og det verste er at det er faktisk sant også, det har skjedd med meg. Så det er mye problemer med å se yngre ut enn det en faktisk er. Det er faktisk mer enn en kanskje tenker gjennom også. Og jeg tenker også litt sånn når jeg på en måte skal gå rundt og sjekke opp jenter, ha frem Tinderen, og så få noen som matcher. Hvor gamle tror dere folk tror jeg er? Ok, de fleste tror egentlig at jeg er 18. No shit. Ja, det var litt dårlig eksempel, men det har liksom vært situasjoner hvor folk har trodd jeg har vært yngre enn det jeg var da også. Og jeg ser faktisk for meg, om jeg for eksempel hadde søkt rolle i en film som Karsten og Peter eller noe sånt. Jeg tror ikke det hadde endt sånn som jeg egentlig ville, eller hadde håpet at det skulle endt. Jeg tipper jeg liksom hadde møtt opp der til en audition, men så hadde sikkert regissøren sagt et eller annet om at jeg så mye yngre enn jeg var. Så hadde jeg sikkert endt opp med rollen som Karsten helt random. Jeg hadde ikke blitt overrasket om det hadde skjedd, for å si det sånn. Og altså, nå skal ikke jeg sitte her på rommet mitt og klage. Men altså, når søsteren min, Marte, på 14 år, når folk tror at hun er eldre enn meg, da må noe være innmari gale. Jeg merket jo tidlig med Mathias, han er jo som en barnerumpa. Altså, det er ikke et hårstrå i ansiktet, og det er liksom, ja, han har jo ikke hunget med akkurat. Så der andre har fått skjeggvekst og det som er, så er han der han er når han ser ut som han er 6-7. Det der bildet her for eksempel, da var han jo 12 år. Ser jo ikke akkurat sånn ut da, men vi er glad i han for det. Hei, jeg vet ikke om dere husker meg, men jeg er da Casablanca, og jeg vasket huset til Mathias fra han var 14-15 år. Altså, for å si det sånn, når han var 14 år, han så ut som han var 10. Jeg bare gikk bort til han og sa, hei, er du liten unge? Og han svarte, nei, jeg er ikke liten unge være. Og jeg forstod veldig raskt at denne gutten var mye eldre enn det jeg trodde han var. Men egentlig så tenker jeg også litt sånn av og til, tenk hvor mange fordeler det er med å være yngre enn det en faktisk er. Altså, jeg bare tenker, hvis jeg kunne gått all in med spilt yngre enn det jeg faktisk var, altså, det hadde jo vært konge. Jeg kunne jo levd livet mitt som et lite barn. En gang til. Nå må du legge deg, Mathias.
Ok, nå ble det nok litt mye. Men hvis dere likte denne videoen og har lyst på flere videoer som dette, så bare skriv noe om det i kommentarfeltet. Jeg leser alt i kommentarene, uansett om jeg kanskje ikke svarer på alt. Så leser jeg og får med meg hva dere skriver. Så hvis dere likte videoen, så bare like, abonner og kommenter, så snakkes vi selvfølgelig i neste video, folkens.